Nå er vi klare til å sette i gang, og inngangspartiet her, den her kamuflasjeduken, den skal bort. Her skal vi tette igjen med en stor glassdør, så det blir et tett og lunt inngangsparti. Videre innover her skal vi helle på med elvegrus og nydelige tråkkheller i Larvik Kit. Dette er verktøy når du skal legge Larvik Kit heller. Tråkkheller. Oi! Dette skal bli inngangspartiet inn til tunnel. Og så skal vi legge det i forbant. Det vil si at du veksler skjøtene. Da begynner du med en hel og en halv. Og hvis vi skal se hvor fin stein egentlig er, da må vi vaske litt. Hæ? Det er som om du bare pensler den. Se her. Få frem alt spillet. Det blir så fint. Men altså, helt seriøst. Så deilig! Ja. Hæ? Nå blir ikke det mer gjørme inn her. Det beste med denne steinen her er jo at det er overskuddsmateriale fra liksom benkeplateproduksjon, fasade, de fineste. Ja. Mm. Og så bruker de restene og har laget nye produkter. Da. Så det, nå lages det som tråkkheller. Ja. Skikkelig bærekraftig gjør det. I høyeste grad. Skal vi gå på C? Ja. Velkommen tilbake. Velkommen hjem. Så teller vi da. 1, 2, 3. Vær så god. Nei! Er det mulig? Knallfint! Er det fint? Utrolig bra. Jeg hadde ikke trodd at jeg skulle klare å lage en tetning. Nei. Også sånn en fin dør. Oi, oi, oi. Se deg stille i flise. Knallfint! Har du sett så før?